Selv uten kostymer så er det umiskjennelig kaptein Sabeltann og hans menn vi møter i Kjuttaviga i Kristiansand Dyrepark. Terje Formoe lover en forbedret forestilling med masse nye effekter, rekordmange skuespillere og ikke minst ny Pinky og Sunniva. Vi nå står her med Christian og Marlene, som er to veldig fine Pinker og Sunniva, som jeg gleder meg til å se på scenen i full aksjon. De to har glidd inn i den profesjonelle gjengen her på beste vis. De to unge skuespillerne ble valgt ut blant 200 håpefulle. 13 år gamle Marlene Hamsun fra Kristiansand er ny i faget, men 14 år gamle Christian har stått mye på scenen hjemme i Bergen. Men på scenen i Kristiansand er bergensdialekten borte. Det er vanskeligere enn jeg trodde, for det er ganske mye sånn... Altså, det er jo en annen dialekt, da. Så du har jo tonefall og sånn, da. Men ordene går greit. Det er noen folk her som er fra Sørland, sant? Så de gir meg en slags evaluering etter å ha vært på scenen. Så da får jeg mye støtte og hjelp der. En øy av farer, en greves magi. Bruk trolldoms makt, slipp tigeren fri! Det er jo barndomsstammen, sant? Så det blir jo nesten ikke... Det er jo nesten ingenting som heter for mye jobbing når det gjelder Sabeltann. Det er jo bare gøy å være her. Stå og kose oss hele dagen. Så. Fordi jeg trodde at jeg kom til å være veldig trøtt. Vi er oppe så sent. Men det gikk veldig fint. Du har ikke begynt å bli spurt etter autografer allerede? Bare litt av sånne småunger og sånn. Men det er bare gøy det også. Etter 18 år med kaptein Sabeltann i Dyreparken er det solgt 900 000 billetter. 2009, da har vi 20-årsjubileum. Og det er egentlig litt rart å tenke på, for å si det sånn. Men da skal vi, hvis alt går bra, hvis vi fortsetter å kunne samle så mange mennesker, hvilket jeg ikke tar som en selvfølge, da skal vi passere 1 million solgte teaterbilletter i Norge, og det vil i tilfelle være noe som vi er mektig stolte av.